vill idé som vi aldri trodde at vi kom til å klare igjen før, så har vi fått det til. Så det bare for moro skyld hele greia. Og så har det vært på Steinstorp. Jeg synes det var kjempefint. Vi har vært ute, det har vært masse gress og sol. Det har vært veldig positivt. Kjempefint. Jeg synes det var bandet også. Det har vært bare hiphop og litt hard rock. Så jeg synes det har vært egentlig veldig fint. Ja, da snakker jeg med Max Boner fra Jimbo Jones, og dere har spilt her i dag. Hvordan det å spille her på Steinstorp? Jo, jeg synes det har vært veldig trivelig å spille her på Steinstorp. Vi kom et ganske tidlig i dag, og det var veldig fint vær, og det var veldig koselig her, grilling og sosialt samvær, så det har vært veldig koselig. Du har vært her fra, ja, omtrent fra starten av i dag. Hva det som har foregått her? Ja, det har vært det. Det har vært band da. Ja, det har vært band og grilling og... Og kosing. Det har vært mye folk, eller? Det har kommet flere for mye at det har vært dårlig. Men det bra oppmøte. Det veldig bra oppmøte. Det veldig bra oppmøte. Jeg synes det veldig bra. Jeg synes det veldig bra alle arrangementene og sånne her... Sånne her arrangementer at det folk finner ut at vi må... Nå lager vi noe, altså arrangerer. Ja, altså, det er alt basert seg på frivillig. Alle jobber frivillig. Jeg har skjønt det helt rett med det som skjer, det er frivillig også. Og det bare preger at det er frivillig, og det synes jeg er veldig fint at det er frivillig. Veldig vakkert.